Vær så snill å ringe en lege, eller? Jeg tror jeg begynner å bli syk i huet. Seriøst? Trenger en million kroner eller en virkelig god kompis som gjør alt sammen hva en beste kamerat trenger noen å snakke med på noen å skake ha. Synkroniser dine tanker, du faller rett av sporet. Mangel på konsentrasjon og søvn har blitt en motor. Sniffer pulver inn i hodet, loker mer enn maks. Gjør som meg, rull en fight enn å slappe av med hasj. Har gjort det dagligdags, så jeg paffer ganske masse virkning. En av minka, men alle vet at jeg faen, det har blitt en ond sirkel. Så jeg ruller videre, ruller, ruller papirer, rimer side opp og side ned. Knoter med å lage el, så jeg trekker ned på flaskebong. Gni sammen, kikker det i hånd, er klar for å smake på. Hiv det opp i brønn, tenn på, la det brenne nå. Jeg skjelver mens jeg trekker ned, shit, det føles godt. La det brenne for å smelte kiffen. Skattejakt etter klumper kan endre livet. Hooker du, det er jackpot, kommer fitte og fluss. Strippere som vifter med puppa og sniffer brus. En million kroner eller en virkelig god kompis som gjør alt sammen hva en beste kamerat trenger noen å snakke med på noen å skaffe hasj. Trenger en million kroner eller en virkelig god kompis som gjør alt sammen hva en beste kamerat trenger noen å snakke med på noen å skaffe hasj. Alle vær som en skal møte det neste liv. Om tiden er riktig kommer an på medisin. Får du det på resept eller kjøper du på gata? Se folk blir drept, overdose, shit er så fucka. Hasj er ikke farlig, det er alkoholen som dreper hjernen. Du blir dritings og spriten etser kjernen. Men det jeg gjorde det får hjernen til å sovne. Så min konklusjon er å bli stein framfor å skåle. Rulle fire feiter, kjøpte to pakke blunts. Har blitt innrykka som faen, skulle ha kjøpt noe grønt. Men jeg chiller'n i sola og sniffer litt cola. Drar meg opp på badekar og ligner på et dop. Frakt er bare en god sak, og det er god tjall. Hadde jeg det i lomma, hadde jeg unngått vonde valg. Store tallet gir meg gåsehud, trekker ned, blåser ut. Vet jeg rekker å få ikke snutt, gir deg blackout. En million kroner eller en virkelig god kompis som gjør alt sammen hva en beste kamerat trenger noen å snakke med på noen å skaffe hardt. Trenger en million kroner eller en virkelig god kompis som gjør alt sammen hva en beste kamerat trenger noen å snakke med på noen å skaffe hardt.